vi på vei til Hemsedal, guttetur. Let's go! Vi har to biler nå, de andre gutta drar litt senere. Vi er i bilen med Simon og Aksel. Bilen er slappa, og, men det er god stemning. Vi har kommet et godt stykke. Snart skal vi lade litt, kanskje få til noe munch-mat. Og akkurat nå kjører jeg. Yeah! Tid for en matpause. Hvor er vi nå, Aksel? Goal. Hva? Goal. Vi skal spise på Burger King. Litt mat før det blir å kjøre videre. We got the food. We got the drinks. Drinks, the food. Jeg sitter foran nå. Everything. Chipotle chicken, noe sånt. Taste test, vi kjører det. God, decent lunch. Big up, ja! Ok, inn på butikken, kjøp litt varer. Sånn privat ting, det putter vi i en vogn. Og så mat sammen putter vi i en annen vogn. Ja, vi må ha litt ordentlig på det. Ja, jeg henter en vogn til da. Musilus. Fin vogn, Aksel. Måkost i døren. Ok, vi er fremme. Et problem er at... Det er ikke et problem! Det er ikke et jævlig problem! Åh, han går for... Bra, William! Altså, jeg hadde tenkt å... Litt mye snø. Vi må få vekk litt. Få ut snøpresseren! Nå må du tenke på... Til litt. Den som får den skal sove alene. Resten må dele seng, ok? Fuck. Digg det? Den tar jeg. Den tar jeg. Let's go, gutta! Hvem skal sove? Jeg skal ha det rommet der. Jeg skal ha det rommet der. Ja, men vi har nå kommet fram til hytta til William i... Og som du så fikk Aksel solorommet, jeg må sove med Philip. Planen er å bare kose oss litt, og så skal vi ut og spise. Så får vi egentlig bare se hva kvelden bringer. Det er Hemsedal, alt kan skje. Gutt, jeg er klar. Velkommen til Hemsedal, folkens. Ok, nå har vi chillet litt. Nå tenker vi å stikke og spise middag. Da har alle gutta ankommet hytta. Absolutt alle. God morgen. Gutta er litt sliten i dag. Hva med deg, Simon? Jeg kan ikke kjøre. Reis opp fra senga og kom på ski! Dag to. God morgen. Helt prima føre, gutta. Good morning! Morning, guys! Det er dag to, Hemsedal. Vi stikker nå i bakken. Skal teste ut føre. Rolig kveld i går. Ja. Den er fin. Der er hytta. Litt av en strev som var hjem.
Så gutta var litt sliten i dag, så vi var ikke så lenge i bakken. Men vi satser på å dra en tur i morgen og faktisk shredde litt. Men det er nå kveld, og jeg tror Simon pønsker på noe ute. La oss sjekke det ut. Ok, vis meg den av laget da. Ryktene sier at Simon har startet på en snøhull her ute. Ok, godt i gang, ja. Det her blir diger, ja. Meanwhile. Som dere ser, så har vi truffet jord. Brass. Så da må vi gjøre en vri. Få den til å gå litt mer oppover. Nå har vi fått med en kriger til som hjelper oss. Nei, Sondre, det er noe sykt i skapet her, faktisk. Det er noe sykt i skapet her. No way. Hva kan det være? Oi, sånn! Tusk, tusk. Vi skal dra litt senere i dag, så vi rekker i hvert fall en time her. Shred litt. Yes! Litt sånn oppvist på vei hjem til hytta. Jævlig fint snøføre i dag. Litt sånn pow. Vi ser hvordan boysa takler da. Rammer i gul da! Philip, go, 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 go! Fuck me! Hva skulle du gjøre det? Yeah! Jeg er jævlig sliten. Vi går ikke å stå på skive 2017, ass. Hvorfor er det bare 2 timer søvn da, Philip? Nei, det er bare med gutta og fest da. Ja da, ja da! We're home! Jeg beklager for at det ikke kom en update på snøhulen i går. Men det var et prosjekt vi stoppet på. Fullført ikke, men ja, det ble i hvert fall en liten hull da. Sånn, da, ferdig pakka, må rydde til, så stikker vi hjem. Da har vi kjørt, Markus har byttet bil til denne her, med meg. Ja, nå kjører jeg. Vi skal kjøre hjem til Oslo. Vi har nettopp vært på Burger King, fått i oss noe mat. Er du klar for å kjøre, Markus? Du er ikke sliten? Yes. Nei, våken. Våken klar. Da er vi snart fremme i Oslo. Jep. Sliten? Ikke veldig. Gikk fint å kjøre. Og vi er vel
20 min unna hjemme nå. Ja. Fader ass, det blir deilig å hoppe inn i egen seng i natt. Ja. Honestly, I don't know who the fuck the trust is, he my friend or my foe. I'm a ex-dro, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm bought, Bambi. Bambi.